Det var utrolig ubehagelig. Fortell litt om hvorfor du har søkt på jobben. Vi starter bak kamera og fortsetter som programleder. Vet ikke, har vi kanskje en liten sånn drøm innerst inne med sted å begynne liksom å skjønne hvordan ting funker litt bak kamera hos dere, og kanskje etter hvert ta steg og kunne bli foran kamera da. Men... Ta over for Mats, kanskje? Men er liksom... Ta over for Mats? Ja, men er drømmen din å være på TV eller å lage TV? Være på TV. Nei, det er vel å til slutt være på TV, kanskje? Ja, for du har søkt på en jobb som er bak kamera. Men hva vil du gjøre for å gjøre sportsklubben bedre? Bytte ut Mats. Akkurat nå er jo Mats den store stjerna, ikke sant? Men det kan også bli for mye Mats. Så jeg ser ikke på det som unaturlig at han på ett tidspunkt kanskje ikke er i det panelet lenger. Han er ikke dyktig. Jeg synes ikke han er dritdyktig i det panelet. Jeg synes ikke han... Han står rett bak deg nå. Nei, det er bare ikke det. Nei, det gjør ikke det nå. Jeg sitter bak deg. Men Follestad og Ida og Mats har jo masse andre... Si at han ikke skal heve stemmen. Ikke skrik til meg. Så i forhold til idéutvikling... Tenk å skrike, jeg sa. Hva sa du? Hæ? Bare interessert i ditt perspektiv på hva det er som har gjort at sportsklubben funker såpass bra, fordi... Det er mye flaks og stang inn. Det er mye flaks og stang inn, da. Hva sa du? My way is the only way. My way is the only way, hadde jeg sagt. Nei, men... liksom, hvordan ser du for deg selv i den rollen? Vær helt tom med blikket. Ikke få med. Ikke svar. Ikke svar. Vær helt stille. Ikke svar. Fasit-tipp, det er sånn du fremstiller deg, da. Bare stirr tomt ut i lufta. Hvordan vil det påvirke programmet? Ikke svar. Tom med blikket. Ikke svar. Nå er Jønna så lei. Ambisjonene dine i VGTV. Jeg vil sitte på deres side av bordet. Jeg vil ta plassen til Jønnis. Kall Jønna for Jønnis. Ta plassen hvor du sitter, Jønnis. Og så styrer de intervjuene. Med alle respekt, jeg tror det er mulig å gjøre den jobben du gjør bedre. Med alle respekt, liksom, så jeg tror det er mulig å få til den jobben dere gjør. Kanskje til og med bedre. Ja. Benjamin, nå hysjer du på den. Og så tar du den der du snakker om det der, at du oppfordrer kvinner til å søke. Det var kun for at han skulle gjøre kjæringen sin fornøyd, altså Sigrid, så ikke hun skulle komme med en ny kronikk. Det vi ser etter er jo... Altså, det sto i den greia at det var kvinner som oppfordret til å søke, ikke sant? Og så skjønte jeg at tidligere, altså andre kolleger av meg som er menn, er kalt inn, jeg er kalt inn. Og så tenkte jeg også litt sånn, hvorfor har de ikke tatt inn noen damer til det? Har du altså, kun bedt kvinner søke for å ikke gjøre kjæringen din forbanna, Jøndal? Har dere bare bedt kvinner om å søke for å... Hæ? Sånn at ikke damen deres skal bli forbanna eller noe? Nei, nå skjønner jeg ikke hva du mener. Er du redd for at Sigrid skal skrive kronikk hvis du ikke blir kvinner søker? Ja, er det sånn at liksom, Sigrid skriver kronikk i VG hvis ikke vi søker? Hvorfor bedre kvinner søker? Du vet at de ikke er flinke nok. Hvorfor bedre kvinner søker? Nå er Jønda så sur. Det du refererte til i forhold til at ikke en kvinne kan være innholdsprodusent for den gjengen her, det blir jeg bare litt sånn satt ut av. Jeg blir sjokka av en sånn påstand. En ting er at vi har en liste med navn som vi skal snakke med, som beviselig tilsier at du tar feil, men en annen ting er... jeg blir bare overrasket over påstanden og litt skuffet over... La meg si sånn, jeg blir sjokkert hvis en dame får jobben framfor meg. Takk for meg, så går du. Men du trenger ikke å gå. Jeg blir overrasket, eller mildt sjokkert hvis det er en dame som ender opp med den jobben. Ok. Lykke til. Ja, det er. Jævlig uroppa. Fy faen. Får du Benjamin jobben, eller? Det er et jævlig opplegg. Var det notert? Har du notert noe? My way is the only way.